God morgon. Bedhead. Det är knappt. Jag har nettopp lagd frokost. Flue. Så vi sitter och spiser. Pia har haft skicklig feber i natt. Så Pia är uppe nu för att spisa lite och så ska hon marsch rätt i säng igen. Det bestämmer jag. Eller vad säger du? Ja, Pia är Jenny, så det är bra. Idag så har jag lagt mig en ordentlig proteinfrukost. Jag har lagt eller jag spiser proteinbröd med avokado och äggröra på. Kan det bli mer protein? Ser bara. Det kan ju det säkert. Det ser i hvert fall sånn ut. Ser veldig godt ut. Jeg tok også og skjærte opp en sånn ostepølse som vi hadde igjen i kjøleskapet. For jeg tenkte det er greit å få brukt den opp. Så jeg la den i eggerøret. Så det her blir veldig god frokost. Da er det tid for å legge dagens video live. Det er da... Ja vel. Skulle bare komme lastebil forbi. Det er da at jeg snakker om favoritttingene mine, som da er måleskjeer. Så sikkert ikke en video som interesserer alle, men sånn er det bare. Vi er her for å fortelle om favoritttingene våre. Ok, så jeg kjøpte nye egg i butikken i dag, så jeg skal legge dem da i eggkurven vår i kjøleskapet. Men siden jeg har de her oppi fra før, så må jeg nå ta de ut og putte de øverst. Rullere, rullere, som vi sier i matbutikk. Eldste bakerst. Sånn. Jeg digger de servietten her, jeg synes den er så søt. Anyway, så bare putter vi de nye eggene oppi der. Pass på å ikke knuse dem. Oi, sånn. Crap. Ikke sant? Ser du? Ja, da vil jeg bytte serviett. Sånn. Da er det bare å putte de gamle eggene øverst. Det var jo litt morsomt at jeg sa om man måtte passe seg for ikke knuse den ut, og så knuse et, men sånn skjer. Sånn, da er det bare inn i kjøleskapet igjen. Vi har bestilt bøker på Amazon. Det sa jeg skikkelig rart. Pia har bestilt seg Girl Online-bøkene av Zoe. Jeg har lest den første, men jeg har ikke lest den andre. Jeg har ikke lest noen av dem, så kanskje jeg skal prøve meg på det da. Den er veldig fin. Jeg har kjøpt meg... Generation Next av Ollie White. Jeg har sett på Ollie White kjempelenge, og jeg digger den, jeg synes han er skikkelig kul. Jeg gleder meg veldig til å lese den, men jeg digger den taglinen her. They started as ordinary friends, now they're Generation Next. Ja, for det er liksom, det er sånn historie liksom, det er ikke noe om liv og hans og sånne ting det her. Nei. Det er liksom historie. Altså, jeg vet ikke, jeg har lyst til å kalle det roman, men det er ikke akkurat det. Altså, det her er en novel, liksom. Ja. Det er som Zoe sine. Mm. Så kjøpte jeg meg boka til Casper. Fordi Casper igjen er en YouTuber som jeg har sett på lenge. Og jeg synes, altså, det er ikke alt han gjør som er like morsomt. Han, innimellom, så er han rett og slett litt slitsom. Men mye av det han gjør... er veldig, veldig bra, og det her er da en bok som er skrevet av Casper og morra hans. Og det er visst da, skal vi se, det er masse bilder av han, og det er litt sånn som boka til Connor og Connor Fanta, som jeg har snakket om før. Ja, gleder meg til den. Og så... kjøpte Pia, eller om, jeg husker ikke hvem var som kjøpte den her. Vi kjøpte den. Vi kjøpte den. Tanya Bakes. Oh my freaking lord. Jeg har fortsatt ikke lest den andre boka hennes. Den har jeg hvis du har lyst til å lese, for den var fin. Jeg vet det. Jeg vet ikke hvorfor, men den her interesserer meg mer, for å si det sånn da. Jeg har sett et par av bildene fra den, og jeg... Altså, sånn som det bildet på forsiden der da, det er kjempefint, men hun la ut et bilde fra boka i stad på Instagram, som jeg synes så kjemperak ut. Ok.
Men jeg synes det var så merkelig. Av seg selv, eller? Ja, altså hun ligger sånn, altså hun ser litt ut sånn, ja, det var litt sånn, sånn som jeg ligger i senga nå, som jeg ikke kommer til å vise dere, men hun ligger så veldig sånn henslengt i senga, og så skal det liksom se så fint ut, jeg synes ikke det er det helt tatt, for å være ærlig. Men inni her var det sykt mye, så det ut som det var veldig mye godt, altså. Så kanskje det kommer en oppskrift eller to herfra? For det... Men skur og blad litt i boka, så skal jeg... Jeg kommer ikke til å vise meg på kamera i dag, for det orker jeg faktisk ikke, men... Jeg tror kanskje jeg har hatt en av de verste nettene i hele mitt liv i natt. Jeg har hatt så høy feber at jeg har kokt. Og jeg fant ikke en stilling som var behagelig å sove i, og jeg... Ikke at jeg fikk sove, men altså, liksom, jeg fikk ikke slappe av engang. Så det endte opp med at jeg hentet et håndkle på badet, og bare dønket det i kaldt vann som jeg la over meg. Og da fikk jeg sove litt, men det var liksom nå på morgenen. Men håndklene tørker så utrolig fort. Og det, altså, jeg sier ikke at det er bare på grunn av feberen min, men det er liksom på grunn av at det er så varmt eller så. Nå begynner jeg å bli lei. Jeg var syk igjen en halv dag, og jeg er lei. Var det noe interessant, Guro? Jeg ser liksom noen av de bildene som du har brukt av hendene. Mhm. Er litt rart. Eller ikke noen av dem, det var ett her som jeg på en måte, for det virket som det liksom var sånn sexy bilder, liksom. Men jeg skjønner ikke hva det har i en bakebok å gjøre. Men sånn er det jo alltid, og man skal jo alltid være sexy uansett hva det har med saken å gjøre. Er det her du tenkte på? Ja. Det ser litt ut som hun ligger i sykehusseng. Ja, altså, det ser... Altså, det var veldig fint, men du ser veldig at det er... Jeg skjønte ikke poenget. Du ser veldig at det er oppstilt, da. Ja, for hvem er som ligger sånn og spiser brunch, da? Nei, det kan man jo si. Hvem er som spiser brunch sin første gang? Men altså, brunch er en veldig sånn britisk ting, tror jeg. Altså, når det er sånn bakebok, så skjønner jeg ikke hvorfor liksom det skal være modellbilder. Altså, for det var noen veldig fine av henne, skal vi se om jeg finner det på akkurat, for det synes jeg var kjempefint. Det var noen veldig fine av henne når hun baker. Ja, og det er det som er liksom poenget mitt, at jeg synes det er sånne bilder det skal være. Ikke liksom sånn der, åh, jeg ligger oppe i senga for å spise brunch. Ja, det er kjempefint. Og så sett litt bilder av når hun holder på. Jeg skjønner at hun er fancy og pynta og sånn, det skal hun være, for at... Ja. Men litt sånn som det her, da. At ja, det er special occasions, men hvorfor da ikke se noe at hun maten. Dekker på et bord, eller... Mm. Vi har veldig sterke meninger om hvordan bildene i vår kokebok hadde vært, Pia. Bare skal ikke ha noen sånne fancy mot... reindeer cookies! Du er min da. Vi må se. Noen som sa bloggmes video. Det var søt, ja. De må vi lage i juletid, Pia. Ja. Det er lunsjtid, og jeg har lagd en liten salat til meg og Pia. Pia har fått bollen sin på rommet. Det er avokado, mozzarella, løk, tomat og kokt egg. Og så er det bare litt pepper og balsamico over. Og så sitter jeg og koser meg med Netflix. Så det er ikke så mye som skjer i dag, for å si sånn. Men det er litt tid for mat i hvert fall. Nam nam. Her sitter jeg og redigerer videoen til i morgen. Jeg har redigert den i iMovie, og nå skal jeg ta den over på min PC og redigere den litt til, for det er visse ting som jeg ikke har lært meg om iMovie enda, som jeg må gjøre på min PC og i PowerDirector og Movie Maker. Men, hvorfor ikke bruke to PC-er og tre programmer? Natta, folkens. Nå er det sent. Jeg er nettopp ferdig med å redigere videoen til i morgen, så den holder på å laste opp. Og nå skal jeg bare redigere vloggen, og så skal jeg gå og legge meg. Pia blir hjemme i morgen også. Hun er fortsatt ikke bra. Så det kommer nok til å bli en meg-fylt vlogg i morgen også. Man får liksom litt sånn følelsen av hvordan det ville vært å skulle drive alt dette vlogge-greiene selv. Jeg er ganske glad vi er to, ja. Så i morgen så skal jeg en tur på jobb. Jeg måtte tenke. Og så kommer det hjem! Yee! Å
Og vi skal på kino sammen med mamma og se på Legends of Tarzan. Så Mellebyen kino, I'm coming for you. Vi vet ikke om vi skal på den som går klokka 5 eller den som går 7:30 enda, fordi mamma var ikke helt sikker på når hun var ferdig på jobb. Så jeg tror det blir den klokka 5. Det virket som var den mamma ville helst se på i hvert fall, hvis hun rekker. Så vi får se. Men i hvert fall, tusen takk for at dere følte meg slash meg og Pia i dag. Ja, ikke sant? Jeg har ikke følelsen at det er søndag i dag, fordi jeg hadde fri. Men det er det ikke. I morgen er det onsdag. Yes, det er snart helg. Jeg sier at det snart er helg på onsdagere. For det er, sånn er det. Uansett, tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og håper dere får en kjempefin dag i morgen også. Og så ses vi i morgen. Natta!